Da er det Knarvik Extreme som har vært det løpet jeg har lyst til å løpe. Og det er jo et av de løpene jeg har vært mest fornøyd med etterpå, fordi at altså for meg så er det selvfølgelig også det at Knarvikmila er hjemmebanen min. Men jeg synes jo på en måte de gangene jeg løper der inne, så har det slått meg et par ganger at litt sånn, gud hvor heldig jeg er så for å løpe en sånn, altså alle de andre som også er der og løper. Og det er en sånn god energi i hele arrangementet i forbindelse med det at både funksjonærer som heier, som står og heier, de står ikke bare og viser vei, men de heier når du løper forbi. De kanskje roper navnet ditt, og at du er så mange som på en måte er i samme æren. Alle har lyst til å løpe, og alle har lyst til å på en måte ha en fin helg på en måte. Sant? At det blir en sånn god greie ut av det. Og så har jo Knarvikmila vært fantastisk flinke med å på en måte inkludere flere aspekter med det å løpe. Ikke bare å løpe, men det å være fysisk aktiv. Sant? At det, og at det er fra 0 år til 100 år, hvis det hadde vært det. Sånn at det legges opp til mange arrangementer som kan passe uansett alder og nivå. Og, ja, sånn at alle kan faktisk være med. Så det er jo, ganske unikt. Nei, første gangen jeg var med på Knarvikmila var det i 2014. Og da er det ekstremen jeg har vært. Det er 2014, tror jeg. Da er det Knarvik Extreme som liksom har vært det løpet jeg har lyst til å løpe. Og det er det jeg har vært med på hvert år. Og første gang jeg vant den, det var i 2017. Det husker jeg veldig godt også, for da hadde jeg hatt en... Da var jeg i juli, begynnelsen av juli, og løp EM i Slovenia. 2 uker før EM så var jeg i kjempeform. Og så kom jeg ned der nede, og så hadde jeg hatt hodepine sånn en uke i forveien, og ikke følt meg bra, men trodde at det var litt sånn... Jeg innbilte meg det, håpet på det i hvert fall. Og så løp jeg der nede og gjorde det kjempedårlig. I forhold til hva jeg hadde forventet selv, da ble jeg nummer 33 eller noe sånt. Men tidsmessig i forhold til de jeg konkurrerte med i Norge var så stor. Jeg hadde slått henne ene med 2 minutter i 2 uker før, og så var jeg 5 minutter bak henne der nede. Så det ble så... Og da var det, jeg tok jeg flere blodprøver, og da fant jeg til slutt ut at jeg hadde noe sånn cytomegali, en virusinfeksjon som lignet på kyssesyke, men som har kortere infeksjonstid. Så da løp jeg rolig hele den sommeren, for det at jeg skulle bli frisk igjen for dette her. Og så kom jeg på Knarvikmila, og jeg husker det var 3 veldig gode løpere med på Knarvik Extreme. Og jeg tenkte, faen, nå får jeg den sure fjerdeplassen, liksom. Det var litt sånn ukokjedelig. Så begynte vi å løpe, og alt gikk jo som en klokke. Jeg hadde jo nesten ikke løpt fort hele sommeren. Altså, jeg hadde nettopp begynt med intervalltreningen. Og det gikk som det suste, og jeg vant hele greiene. Og det, er jo et av de løpene jeg har vært mest fornøyd med etterpå. Fordi at følelsen var så fantastisk av å kunne gå fra egentlig å føle at ikke ting gikk i det hele tatt i 2 måneder hele sommeren, og så kom jeg rett ut, og så gikk det knallbra. Så det liksom snudde litt også, og da klarte jeg på en måte å slå noen av de konkurrentene som jeg aldri hadde slått før. Og det var en veldig god følelse da. Så det jeg husker veldig godt, det var 2017, og etter det så har jeg vunnet Knarvik Extreme. Nå ble jeg jo ikke arrangert i 2020. Så det satser vi på nå i 2021, at jeg kan vinne den en gang til i år. Det er i hvert fall et mål. Knarvik Extreme, det er min favoritt fordi at det er en spennende løype, og at det er noe som skjer underveis hele tiden. Og det der at jeg kan koble ut hodet på en måte og ikke kjenne etter hvor sliten jeg er i kroppen, men at jeg fokuserer på løypen og steiner og røtter. Og jeg tror kanskje det er det også, for da blir du litt distrahert. Du kjenner ikke etter egentlig hvor ondt det er, for du blir fokusert på hvor du skal løpe og hvor du skal sette føttene. Så det er også en løype hvor det skjer noe hele tiden. Det går opp og det går ned, og det er steinete, og det er røtter, og det er gress, og det er litt grus. Og, altså det er noen elementer hele tiden, så det er en spennende løype å løpe. Også er det også et område jeg trener mye. Så jeg kjenner jo området veldig godt også, sant? Så det gjør jo at det, for min del at det blir også en ekstra spiss på det, sant? Men for andre er det også det at det er en spennende løype. Det er jo litt damer som er med, men det kunne vært enda flere, og det gjelder egentlig alle løp generelt, for det er jo alltid mer menn enn damer i løp. Men jeg føler kanskje at
er på vei at det tar seg litt opp på damesiden over. Altså. Men det er kanskje det at vi damer er litt mindre flinke til å tørre å utfordre oss på en måte. Hvis ikke vi liksom føler at jeg har forberedt meg veldig godt, så kanskje jeg være med der, da tar jeg noe som kanskje er litt mindre tøft, eller venter til neste anledning på en måte. At vi kanskje ikke er så flinke som menn til å kaste oss ut i det på en måte. At vi er litt redde for å mislykkes. Det tror jeg er en type sånn, i stedet for å tenke at det er en, er du med, så er det på en måte en fest i seg selv, eller i hvert fall en bragd i seg selv å bare være med. Da. Tipset er jo bare å meldes på og gjøre det. Du kommer til å være, jeg var kjempenervøs først når jeg meldte meg opp på fløyen opp i 2013, første løpet som var med. Jeg var kjempenervøs. Selv om jeg hadde ikke noe å bevise, eller, men jeg var skikkelig nervøs. Jeg hadde ikke trodd det skulle bli det. Så jeg forstår jo, og det er jo ikke noen god følelse det der med å være nervøs. Men det er en utrolig god følelse når du har klart å gjøre noe du er nervøs for. Og så hørte jeg et veldig godt, jeg tror det var den mot som hadde et veldig godt sitat. Og det var at komfortzonen er en veldig fin plass å være, men det er ingenting som vokser der. Den likte jeg. Men en veldig tilfredsstillelse akkurat når du kommer i mål, du skjønner at dette går fint, og du har vunnet for eksempel, og at du har gjort et godt løp. Og det er ikke alltid du kan komme først i mål og også være litt misfornøyd også. Fordi at du vet at selv at du egentlig ikke har gjort det så bra som du burde gjort, for eksempel. Men derfor så husker du kanskje veldig godt de løpene hvor du har kommet gjerne først. Også i tillegg føler du at du har gjort det veldig, altså gjort ditt beste. Men det er jo det som er en god følelse. Jeg føler at du liksom har fått ut det du er god for. Og så har jeg vært med på 5 kilometer nå på Knarvik-mila. Men da har jeg liksom tatt det, for da har gjerne fredagen vært Knarvik-ekstrem, og så løper du 5 kilometer lørdagen. Men jeg har gjort det bra der også, altså. Men da har jeg liksom senket skuldrene litt, og ja, det er ikke dette jeg er god på, her bare løper jeg. Og så har det gått veldig fint de gangene jeg har vært med der også. Så det har vært en veldig fin, hele den helgen blir en veldig fin opplevelse. Så jeg er inne søndagen og heier på de som løper halvmaraton, for eksempel. Og da er det deilig å stå og heie og ikke gjøre det selv. Andreas Jonas, jeg har vært med på noen 5 kilometer på Knarvik-mila tidligere, og var med nå i høst. Og så har de begynt, ja, og Knarvik ekstrem kortløype har de vært med på. Og så har de vært med på en del andre løp nå i fjor da, når vi reiste rundt. Tenker du å være med på Knarvik-mila i år da? Ja. Hva er det du har lyst til å løpe nå? Er det 5 kilometer eller? Ja, jeg skal sikkert få til 5000 meter, eller ekstremen løpe nå, hvis den blir. Mm. Og så er gateløp også. Jeg tror begge to kommer til å løpe på 16-tallet på 5 kilometer i år. De løp på 17-tallet i fjor, lave 17. Så jeg er ganske sikker på at vi kommer til å se dem på 16-tallet i år. Nei, da snakker vi snakker jo en snittfart på 3 minutter og 20 sekunder per kilometer. Mannen i gaten løper kanskje 1 kilometer på 6 kilometer. Så det er jo nesten dobbelt så fort. Bare for i kilometer i timen så blir det jo ganske fort. Det blir vel nærmere 18 kilometer i timen. Den følelsen når du kom i mål da, hvordan er den? Det er bra siden du er liksom kjenner at man er ferdig og har gjort det bra. Eller? Selv om man er kviselig. Kviselig. Ja, ja. For det kan bli nervøs da for deg. Når Anita fant ut at hun skulle legge opp med fotballen og begynne med motbakkeløping, så var det veldig mange idrettsutøvere som hadde en egen Facebook-side. Og da sa vi liksom til henne at det må du også lage. Men hun er jo ikke så veldig glad i oppmerksomhet. Så det synes hun var litt ubehagelig. Hun er litt, ja, hun vil ikke ha for mye fokus på seg selv. Så da fant vi ut at det måtte vi gjøre noe med. Vi synes jo det var veldig kjekt at hun skulle begynne med motbakkeløping, og hadde lyst til å følge med på det. Så da var vi liksom den nærmeste vennegjengen da, som begynte å leke med tanken, ok, vi må lage en fanklubb. Og, ja. Og ja, etter mye drodling så kom i hvert fall lillefanskaren, navnet kom frem, og logo ble til og alt dette her. Og jeg husker veldig godt når jeg skulle si det til Anita. Jeg tror ikke hun trodde helt at det kom til å bli noe av. Men det var i hvert fall en kveld jeg sa til hun at, ok, du får bare gå inn og se på Facebook liksom. Og da hadde hun, da husker jeg hun sa det, at hun hadde fått et sånn instant heat moment. Altså hun fikk skikkelig hetetokt. Så jeg tror hun synes det var litt ubehagelig, men nei, det har gått til da.
så vi skriker jo mye, vi er høylytte. Og liker å heie på oppløp og sånne ting, så det synes vi i hvert fall alltid er like gøy da. Så har det også vært Ulriken oppe, vært et sånt løp som vi også synes har vært kjekt, for da ser du de så langt ned i løypen. Så det husker vi veldig godt. Jeg husker spesielt en gang, det sier jo litt om hun, da har hun løpt helt fra Lungåsvannet og skal liksom begynne nesten på trappene, og da er jo hun så ufattelig sliten. Og da husker jeg at jeg sa til henne at da sto vi liksom og heiet, og så står jeg liksom for siden. Ja, kom igjen! Jeg skal løpe med deg på siden! Og da liksom kom vi helt ut, håper jeg si, full av energi. Men jo, vi klarte jo å følge i 200 sekunder, og så var jo hun feist forbi etter veldig kort tid. Så, nei da. Men det er mange høyde på. Kom igjen, Alita! Kom igjen!